Jeg tenkte jo kanskje det var greit å teste ut hvor dårlig jeg faktisk er da, til å kjøre bil. Og det var jo mye verre enn jeg trodde. Den runden vi har kjørt nå er en sånn realistisk testrunde. Mm. Det er masse bra. Men hvis det hadde vært der før prøver, så hadde du... Nei, så da fikk jeg være med kjørelærer Vegard Johansen på en runde da, for å teste ut hvor ille det stod til. Faktisk omtrent samme runde som jeg kjørte da jeg tok lappen for 11 år siden. Men hvis det hadde vært der før prøver, så hadde du stryk så dro man. Ja, jeg trodde faktisk ikke at jeg var så dårlig at jeg kunne stryke på en sånn førprøve. Stryk så dro man. Stryk så dro man. Og så sa han jo at førprøve er jo bare det helt minimumskravet til hva du skal kunne for å komme ut i trafikken. Så jeg er jo under minimumskravet. Du kan kjøre rundt hjørnet der bare. Ja. Kan vi stoppe inn på siden? Oi, den var helt lystig. Den var heftig. Men det var han, var det ikke det, tror du? Eller var det meg som tullet nå? Du skal kanskje ikke si det enda. Men hva tenker du? Jeg tenkte at han kom på min venstre, så da hadde jeg fått kjørselet, tenkte jeg. Ja, riktig. Han kom fort. Ja. Nei, jeg føler meg ikke trygg bak rattet i det hele tatt. Jeg tror jeg har litt sånn dårlig selvtillit på det der, da. Så jeg gjør meg selv like dårlig som jeg tror jeg er. For jeg kan det jo, egentlig. En gang leste jeg i Lognasjposten at dette krysset var sånn... Her er vi venner og slipper seg bak med sånne regler, sånn sett. Så etter det så har jeg begynt å bare peise på her, jeg. Tenker at det da for de andre stod bare venner med meg og stoppe. Hvor var liksom logikken din? Du sa at alle skulle være venner, og så skulle du bare peise på. Nei, det er sant, det. Jeg synes jo hun er kjempetøft da, som har blitt med på dette her og liksom gir av seg selv og viser hva hun synes er utfordrende. Det er knalltøft. Det er ikke mange som gjør det. Hvem som er best til å kjøre, det har ingenting med kjønnen å gjøre. Det er mer interesse og erfaring. Det er helt sikkert. Sånn? Mhm. Nå skreier jeg ikke. Det betyr det at jeg blir flyttet meg litt? Nei, du skal ikke lenger bak i hvert fall. Ok. Hvordan... Nei, det er håndbrekker. Skal jeg bruke det? Opp, så er det på. Og da blir han sikkert til fri, da. Mm. Men... Kan vi gå opp og prate, kanskje? Vi kan godt gjøre det, så. Dette er så fancy. Jeg må trykke på den, eller? Ja. Krasja ikke. Jeg synes ikke det var så verst å snu. Det var kanskje et sted du valgte å snu på en måte som var litt farlig. Da skal du finne et sted å snu, og bare en du som bestemmer hvor og hvordan. Jeg synes jeg var overraskende god til å snu når vi måtte snu i sånne kryss. Når du hadde snudd? Der hvor det var litt farlig, og vi skulle opp til stoppskiltet til venstre. Mm. Så er det jo en gangvei først. Den ble ikke gitt mye oppmerksomhet. Det er bikletiske, men... Da var du mest opptatt av hvor stoppet. Det er også noe jeg mislykker, når du liksom er trafikk i begge retninger. Da, du skal inn her, ja. Så det gikk egentlig litt fort fram mot gangveien, og du kikket dårlig på den. Ja. Da var jeg våken. Så jeg ga ikke så tydelige signaler til folk, da. Så raste jeg på, da. Glemte å sjekke om det var fotgjengefelt, og det pleier jeg å være veldig opptatt av. Ja, det er jeg redd for. Kjøre på folk. Og biler. Selv om Vegard nå har sagt at det er jo verre å kjøre på mennesker enn biler. Men det er i hvert fall det å kjøre på andre biler, da. Ja. Herregud! Når du kjørte de svingene over basser og sånn, da? Nå, etter at vi hadde tatt gamle veien? Ja. Så jeg var ikke like imponert hele tiden, men den siste svingen, den synes jeg var veldig bra, og var noe så bra med den. Da bremste jeg ned før i stedet for i. Ja. Ja, jeg merker det selv. Det var stor forskjell. Jeg tror det er litt at jeg stresser så mye, så hvis han liksom gir meg noen sånne teknikker, sånn at jeg blir trygg på akkurat hvordan jeg skal gjøre det, da
Da er det ikke sikkert det blir så galt lenger. Altså, hvis det er håp, da, det er jeg ikke helt sikker på. Hva tenker du om kjøreforholdet i dag? Hva tenker du om kjøreforholdet i dag? Kaller du dette lukeparkering?